Over 1 million mennesker er ventet til Qatar og fotball-VM i vinter. Og om man er fra Danmark, Brasil, Argentina eller Senegal, er felles for alle, de må laste ned appen Eteras for å komme inn i landet. Det mener IT-eksperter er problematisk. Og så vil den ha tilgang til Bluetooth, som den kan bruke til å se hva slags andre enheter som er i nærheten av det. For appen krever mye tilgang til mobilinnholdet ditt. Og her ser man jo hva slags rettigheter den krever. Når du laster ned appen, gir du bort blant annet tilgang til telefonlista di og posisjonen du befinner deg i. Og ettersom alle har den appen, så ser du hvor alle andre har vært også. Så hvis du har vært på jobb i Qatar og pratet med arbeidere der eller noe sånt, så kan de finne ut hvem du har pratet med. Og hvis de finner ut at du er et problem eller noen av dem du har pratet med er et problem, så er det jo veldig sånn kjekk informasjon for myndigheter som kanskje ikke alltid ønsker sine borgere det beste. Kritikken er sendt til katarske myndigheter og VM-komiteen, men ingen har besvart henvendelsen. NRKs sikkerhetssjef sammenligner appen med det her. Det er som du gir tilgang, myndighetene tilgang til huset ditt. At du sier at det er helt ok at myndighetene går inn i huset ditt. De får nøkkel, de kan komme seg inn. Du vet ikke hva de gjør der. De sier at de kanskje ikke kommer til å benytte seg av sjansen, men du gir dem anledning, og det ville du aldri gjort. IT-ekspertens råd er klinkende klart om du ikke vil gi bort informasjon til katarske myndigheter. Personlig hadde han nok kommet til å sette på VM på TV i stedet for akkurat det tilfellet her.